Velkommen til Danmark, og velkommen til prøvekjøring av Iveco Crossway Low Entry. I dag skal vi ut på de danske landeveier for å prøvekjøre en buss som Iveco har solgt i over 50 000 eksemplarer. Og du, før vi begynner filmen, klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og så kjører vi i gang. Hjertelig velkommen ombord i Iveco Crossway Low Entry. Dette her jo en buss som vi har mange av i Norge. Spesielt Bergen var jo en by som fikk mange av disse her bussene her for mange år siden, og har også valgt å kjøpe nyere modeller, og vi har også sett dem i andre byer rundt omkring i landet. Og ikke minst, vi jo nå i Danmark, og Danmark en kjempestor Iveco-kunde, så nå vi å kjøre bussen i et område hvor den virkelig hører hjemme. Dette her en demobuss spekket av Iveco i Danmark, og den laget for nordiske forhold, men spesielt ved tanke da på det danske og det svenske markedet. Vi sitter nå og kjører en Iveco Crossway Low Entry. Den 13 meter, har en motor som yter 320 hestekrefter. Girkassen en Voith Diva 6 fullautomatisert girkasse. Jeg synes girkassen komfortabel å bruke, den veldig god under akselerasjon, men vi merker det at når vi bremser ned, så rykker den litt grann til i girene. Utover det, komfortabel og god å bruke. Vi kjører nå en buss som har 46 sitteplasser, det vil si at du har ganske god plass ombord i den bussen her. Og vi har jo allerede vært og kjørt en høygulv gassbuss Crossway, og der klaget vi fælt på at det var alt for mange seter ombord. Her sitter du komfortabelt og godt, du har stor plass mellom setene, og jeg vil si at setene også veldig komfortable. Det myke gode sitteputer, og du sitter veldig godt som passasjer i denne bussen her. Utover det så det også plass til 36 stående passasjerer, så kapasiteten det ingenting å si på. Og så det også plass til en rullestolbruker ombord, eller en barnevogn eller to, hvis du skulle ha bruk for det. Jeg må si det at bussen fantastisk god å kjøre. Det tar ikke lang tid fra du setter deg bak rattet på den bussen her, til du sitter komfortabelt i posisjon. Du finner fort til rette hvor bussen ligger i veien. Ja da, du har ganske lang akselavstand, allikevel så har du speil som hjelper deg med å se hvor du i banen. Men når du snakker om speil, så har vi ikke vidvinkelspeil på venstre side. Vi har kun et stående stort speil på venstre side, og på høyre side så har du også et stående stort speil, og så har du et vidvinkelspeil som liksom skal vise deg fronthjørnet, men det speilet kanskje det mest udugelige speilet jeg har brukt i hele mitt liv. For det første så jo 1/3 av speilet på oversiden av vinduet, så jeg kan ikke se det. Jeg må nesten legge meg ned på dashbordet for å kunne se det. Og nå som det regner, så tar ikke vindusviskeren, sånn at jeg ser ikke det speilet faktisk over hodet. Og når vi kjørte i stad gjennom et trangt miljø, så jeg ingenting av hvor fronten var, og jeg så nesten heller ikke hvor kanten var. Enten så må vi lage et ordentlig speil, eller så kan vi bare ta det bort, for det speilet kun for meg en falsk trygghet. Men utover det så har jeg veldig god sikt. Vi har et stort og fint frontvindu. Jeg har en stor og fin dør på høyre side, sånn at jeg har en god sikt til siden. Og her har vi et behagelig, fantastisk stort sidevindu med et manuelt vindu her på siden. Du må dra det ganske hardt igjen for å få smelt igjen. Utover det så det stort og fint, og jeg har god oversikt her fremme. Og jeg vil si det at jeg også har god oversikt i dashbordet. Jeg har altså fått det nye Iveco-dashbordet her fremme. Og det må jeg si at jeg trives veldig godt å arbeide med. Vi har fått et stort display her i midten. Du har et vanlig analogt speedometer til venstre, men så har du også det digitale speedometeret i midten, og så har du girvelger, du ser temperatur, klokke, trippteller. Du har den informasjonen du behøver, ikke noe mer, men heller ikke noe mindre. Dette her et godt dashbord som jeg synes Iveco skal klappe seg på skuldra av, for dette her både funksjonelt og veldig godt utstyrt.
Ellers så vil jeg si at vi har funksjonelt og godt multifunksjonsratt. Vi har cruise-kontroll her på rattet. Jeg har et menyvalgsystem her som jeg kan styre hele kontrollen her på skjermen. Og på venstre side så har vi alle funksjonsknappene til bussen. Jeg har masse knapper også til høyre, men ingen av dem er i bruk. Det er tomme knapper, altså dødknapper kan jeg nesten kalle dem. Den eneste knappen vi har på høyre siden, det er ekstra varme for speilet og nødblinken. Alle andre knapper sitter da her til venstre. Vi har dørknappene her borte, og vi har batteriknapper, og vi har litt lysfunksjoner. Men det jeg merker er at det er flere knapper enn hva det er knapper, om du forstår. Du kan kun bruke ca. halvparten av knappene som er installert. Det er installert en haug av knapper, så du ikke kan bruke til noe. Og de knappene du kan bruke, de er litt hulter til bulter. Jeg kunne nesten tenkt meg å samle de knappene du faktisk bruker i en funksjonell rekkefølge og ordning, sånn at du har oversikt over dem, i stedet for å bare ha masse knapper. Ja, det ser kanskje fancy ut, men jeg ville heller fokusere på de knappene som faktisk fungerer, og brukt dem på en ordentlig måte. I knappesystemet så er alle knappene helt like. Dørknappene er helt anonyme. Jeg kunne kanskje tenkt meg å ha dem i en annen form og farge, så du ser dem litt tydeligere. Jeg synes godt de har en liten vei å gå, selv om jeg synes panelet i seg har blitt fantastisk mye bedre. Og det er gøy å se at Iveco har brukt tid og krefter og ressurser på å utvikle en arbeidsplass til sjåfør, for her sitter du veldig godt. Setet er komfortabelt, pedalen er gode, rattet er godt, displayet er godt, sikten er god. Her har Iveco gjort en kjempejobb med å lage en arbeidsplass for en bilbussjåfør som du kan sitte i lang tid og arbeide i. Så må jeg si at jeg har utrolig god plass her fremme. Dette her er jo en dansk-spesifisert buss, så den har et bur her fremme. Det er vel både sikkerhet og COVID protection, så de kaller det om dagen. Men jeg synes jo det blir litt innelukka. Men allikevel så er det såpass lyst og fint her at det går faktisk helt ok. Og bak meg har jeg masser av plass. Jeg har en kleshenger bak der jeg kan henge jakke på, men jeg kan ikke ta setet lenger bak. Men jeg synes at de har klart å utvide plassen her så godt det går, og til å være en bybuss så har vi fått en kapasitet her fremme som jeg synes både er god og romslig. Hvis du vil justere rattet på bussen, så har du en knapp nede på gulvet, og da har du ganske gode justeringsmuligheter faktisk på det her rattet her. Det er faktisk såpass gode justeringsmuligheter at jeg blir kravstor og vil ha mer. Skjønner du greia? Du har fått såpass mye at jeg faktisk kunne ønske å dra det enda høyere opp og enda litt tettere til meg, sånn at jeg kan få det litt mer i kneet. Nå sitter jeg med rattet litt mye imellom bena. Jeg kunne kanskje tenkt meg å få det enda litt bedre. Men nå må det sies, Iveco-rattet her har blitt nytt. Vi har jo et helt nytt føremiljø her inne, og jeg vil si det at det er en stor oppgradering fra de gamle modellene, og det er mye bedre enn visse konkurrenter på markedet. Som nevnt så er det jo et multifunksjonsratt, og bak på rattet så har du noen knapper som får meg til å føle meg som en racerbilsjåfør. Jeg tenker at når jeg skifter gir, men trykker jeg på den knappen, så får vi radioen på, skjønner du. Så her på dashbordet så har du ikke installert noe form for radio. Du har 2 knapper på både høyre og venstre side, altså 4 totalt. Den ene skrur på og av, og de 2 andre, de velger kanaler, og den siste er et volum. Så her kan du sitte og styre og ratte og holde på. Da slipper du den der prosessen å lene deg fram på dashbordet og miste fokus på veien. Her har du det du trenger av informasjon i displayet, og resten bruker du bare disse her til for å fikse. Vi sitter nå og kjører på de danske landeveier, og vi sitter altså med store åpne sletter rundt oss, og det er behagelig og stille å sitte her fremme som sjåfør. Vi hadde noe lyd tidligere i dag fra det panelet her fremme. Det har vi mistet, det har forsvunnet, og så har det smelt litt grann i den døra her fremme. Så det finnes en del plastikkstøy, og det kommer vi også til å se når vi setter oss bak i bussen etterpå. Det er mye plastikkelementer her i bussen. Og nå passerer vi en jernbaneovergang, og nå skal vi ta og høre om det kommer noen sånne lyder fra elementene her. Ja, det gjør det. Så det er forbedringspotensialer i sammenskruingen av plastikkelementene. Utover det så synes jeg lydnivået, her fremme i hvert fall, er veldig, veldig akseptabelt. Sånn som vi kjører nå,
så bussen fantastisk stabil og behagelig. Denne her jo en klasse 2-buss, og den går jo opp i 100 km/t. På motorveien så den stabil og god å kjøre. Det vi merker at når vi kjører i trangere miljøer, for eksempel i bymiljøer, så det jo veldig mye rundkjøringer og trange på- og avkjøringer, og du har en lang akselavstand på den bussen her. Så du må være litt konsekvent på at du bruker speilene veldig godt. Vi har ikke de vidvinkelspeilene som jeg kunne ønske, men husk på det når du kjører en 13 meter buss på den måten her. Du har en lang akselavstand. Men jeg synes den følger helt ok. Du må bare vite hvor du har bussen. Bli kjent med den. Da det good to go hvor du skal kjøre. Denne bussen har en dørløsning på 1 + 2 + 0, men det vi kan si det at dørene veldig trege. Du må virkelig bruke god tid for å kunne åpne dørene. Og ikke minst, hør på den lyden her. Men det går an å få endret den lyden. Du kan ta den helt bort, eller du kan også justere den betraktelig også ned. Nå sitter jeg og rygger litt med bussen, og det jo for så vidt greit nok det. Vi har jo en grei revers og alt det der, men vi har ikke noe ryggekamera. Så her må du gjøre det på gamle måten. Bruke speila, eventuelt sende ut en hjelpemann. La oss ta en titt bak i bussen for å se hvordan passasjerene har det her om bord. Nå vi altså inne i passasjerkupéen, og her fremme så ser vi at vi har et enkelt seteløsningvalg her fremme på høyre siden, og så har vi doble seter på venstre siden. Disse setene her litt tynnere enn setene vi ser lengre bak i bussen. Som dere ser så det stolper man kan holde seg fast i, og så det altså seter tett i tett, men det god plass mellom setene. Det jo bare 46 seter her inne. Her fremme så har du stoppknapp og USB-lader, dobbel USB-lader ved siden av setene. Lenger bak i bussen så det i taket over der du sitter. Her ved døra så har vi en rullestolrampe, og her det altså plass til rullestol. Men det jeg reagerer på at du har et panel over døra, og det går i min hodehøyde, så det vil si at det panelet her 1,95 meter høyt. Det kunne de heva litt grann. Her har vi klappseter, hvis at man sitter her med barnevogn, og de klappsetene har en ryggstø som ikke bare stø, den en ryggframskyter. Man blir sittende her som ringeren i Notre Dame. Men ja, jeg vet ikke hvorfor de har hatt denne her skihopp-bakken på ryggen. Den forferdelig ukomfortabel. Men de har i hvert fall fått setebelte på setene her, sånn at man kan sitte sikkert her, selv når man passasjer med barnevogn. I bakre delen av bussen så har vi fått heva setene litt grann. Vi har fortsatt store, fine vinduer, og her har vi som sagt stoppknapp og USB-lader i taket. Setene komfortable og gode. Det 2-punkts setebelter, men for å komme til baksetet så det et veldig stort trinn. Men igjen da, så har de jo danseplass her. Du kan jo nesten invitere til fest bak i baksetet, og du har stor og god plass til setet foran. Så du har 3-punkts setebelter her. Men jeg synes den der kassa i gulvet litt for stor og klumpete. Den blir upraktisk. Når vi sitter som passasjer i bussen, så kan man se fremover at det et veldig grått og sterilt tak. Det ikke noe særlig i taket, det lite detaljer. Vi har en LED-lysrekke i midten. Vi har litt stoppknapper på sidene. Utover det så det bare plastikkomponenter som hivd sammen. Dette en veldig kjedelig og grå framtoning å se på. Selvfølgelig, det jo ikke taket man sitter og stirrer på når man i en buss, men det går an å gjøre det mer interessant enn hva Iveco har klart i den modellen her. Velkommen til mitt tekniske hjørne. Bak meg så har jeg kledd en Crossway kliss naken. Jeg har åpnet alt av luker. Jeg har lyst til å ta deg med og vise deg hva som skjuler seg bak dem. Og her ved Køge så fant vi 3 gamle D3-lokomotiver. Så det var en fantastisk lokasjon å finne. Det ikke ofte at vi kan komme så greit til når vi skal bytte lyspærer som du kan på disse her. For her har du mulighet til å svinge ut lyktene. Du kommer greit til det. I tillegg så kan du åpne hele fronten der du kan feste på trekkrok. Du har spylevæsketanken her, og du har koblinger her for å hente ut trykket. Framdøra på bussen, som dere ser, ikke den breieste vi har sett på markedet. Den utsvingdør, og så mister den 20-25 cm i bredden på grunn av dørløsningen, slik den I tillegg så har du speil her, hvor du har et vidvinkelspeil eller blindsonespeil som ikke kan justeres i riktig posisjon, sånn som det står nå. Egentlig helt overflødig, sånn som vi ser det. Men vi har en annen viktig ting her. Vi har festet til flagget.
Her har vi mulighet til å kjøre med Pride-flagg, med Norges-flagg, med dansk eller svensk flagg. Alt etter hva som passer best. Vi har jo en relativt brei midtdør her. Det er parallelldører. Det er lufthydrauliske dører på denne bilen her. Ikke de der elektriske glidedørene som vi ser i Norge. En bedre løsning vil jeg si, fordi at den er mer holdbar. I tillegg så har vi en rullestolplass her og en rullestolrampe. En helt manuell løsning, og som jeg har nevnt tidligere, er ikke fan av den elektriske rampen som mange anbud krever i dag. Dette her er en løsning som holder 100%. Her har du en artig boks. I den boksen her så kan du legge festene til rullestolen. Altså, jeg har sett i så mange busser i Norge hvor disse her festene enten står fast i gulvet eller ligger og slenger under bussen. Putt det i denne boksen her, lås det inne, så ligger de trygt og da vet du at du har alle 4. Her like bak døra, eller faktisk skjult bak døra når den er åpen, så er dieselpåfyllingen. Her trekker du bare pistolen rett inn. Fyller greit, du slipper den der lokket som du må åpne. Litt lenger bak så har vi AdBlue-påfyllingen. Altså dette her er en grei avstand, vi snakker 1,5 meter. Her må du da skru selvfølgelig, men det er jo ikke hver dag du trenger å fylle på AdBlue. Du har i tillegg et greit lasterom her til å henge kjettinger. Det er sånn rom som dette her liker vi, der du har helt lukket, det kan ikke komme salt og dritt inn. Og du kan fint få stablet kjettinger. Nå er det ikke festet til det her, men det kan helt sikkert monteres. Her bak så finner vi hjertet i bussen. Den er jo 320 hesters maskin, koblet sammen med en Voith Diva 6-kasse. Du har i tillegg Webasto på siden her. Du har grei tilgang til alle viktige servicepunkter. Men en annen viktig ting, du har brannslukningsanlegg, som er selvfølgelig et krav i bussene i dag. Det som jeg liker med dette, er at det står helt bak på motoren. Sånn at selv om du har bussen i bevegelse, så vil dette her fungere veldig bra. Det som jeg savner på denne bussen her, som jeg så på demobussen vi så på i Milano, det er jo det at det var et lokk her bak på luka, hvor du kunne ta brannslukningsutstyret ditt, trykke det gjennom og fylle rommet her med skum hvis det skulle være brann. Så slipper du å åpne motorluka og risikere å få like lite hår som jeg har. En ting jeg oppdaget når jeg åpnet luken på denne bussen her, at det er litt sånn elektriske komponenter, litt sånn spredt overalt. Noen er inne i bussen, andre er i luke fremme. Det er ikke plassert på en sånn sentral plass, sånn at du vet hvor du skal finne sikringer og brytere og alt sånne ting. Det er litt sånn overalt. En annen ting med denne bussen her, det er det at de har begynt å hente komponenter fra lastebilverden igjen. De har tatt hele eksosanlegget fra lastebil. Det er gjort fordi at det skal være lett å få tag i komponenter, og produserer man sammen med lastebilen, så blir det også billigere å lage det. I denne luka her så står det dieseltanker, men påfyllingen er på andre siden. I en buss fra 2021 så er det mye elektronikk, og det ser vi her. Det er mange kontakter, relayer, styringsenheter og så videre. Batteriene her er også montert fremme. I tillegg så har du en nødbryter, og du har NATO-kontakten. Og NATO-kontakten er noe som ofte brukes hvis man må ha en jumpstart. Dette var mitt tekniske hjørne. Nå står vi mellom å ta en D3 eller Crosswayen videre. Valgeskval, vi får se. Vi tar bussen ved. For å oppsummere den bussen her, så vil jeg si at Iveco Crossway Low Entry har blitt et veldig godt produkt, spesielt for sjåfør. Jeg sitter godt bak rattet, rattet har blitt fint og behagelig å bruke, displayet er funksjonelt, og jeg liker knappene, selv om jeg synes det er alt for mange knapper i forhold til hva som egentlig er aktivt og ikke. Crossway har kommet ut i over 50 000 eksemplarer rundt omkring i Europa, og vi ser også interessen for dette her hjemme i Norge, og jeg er helt sikker på at vi kommer til å se masse anbud med Iveco Crossway også i fremtiden. Og jeg tenker nok det at den sjåføren som får en sånn her ny type Crossway i fremtiden, kommer til å ha det veldig godt på jobb, men vi vet det kommer en elektrisk drivlinje på dette her, og vi venter fortsatt på en facelift på bussen. Den har vært i mange år nå. Jeg vil gjerne se noe nytt fra Iveco innen ganske kort tid. Tusen takk for at du så filmen her i dag. Om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og så får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Ha en god dag.